For 2 år siden var 30 år gamle Marion I en situasjon der det å jobbe 3 timer 3 ganger I uka var for mye. Nå hun blitt frisk, mye takket være en 7 uker lang workshop som denne dama som sitter ytterst på flanken her, Ingeborg Lykseth, står bak. Velkommen til deg. Og velkommen til deg, Marion Johansen. Tusen takk. Ja, jeg må jo spørre deg, det var vel, det 1 måned siden du ble friskmeldt? Ja. Ja, en knapp måned. Og ganske heavy diagnoser egentlig. Fortell litt om hvordan hverdagen din var før du nå da ble friskmeldt og var igjennom dette programmet. Jeg var veldig motløs, utmattet og kraftløs I kroppen. Mm. Altid sliten. Hvordan kom det? Nei, med mange år uten å ha noe tro på meg selv. Ikke, ja, jobbe mot meg selv I ja. Mange år. Og så fikk du deg en knekk I 2011? Ja. Ja, slutten av 2010, begynnelsen av 2011, da toppet det seg. Hva diagnoser fikk du da? I begynnelsen da så var det depresjon, alvorlig depresjon. Og så etter hvert kom det flere. Ja, og det ble personlighetsforstyrrelse. Ja. Altså, med tvangstanker og så videre. Mm. Heavy saker, rett og slett. Ja. Ja. Hva form for hjelp fikk du da? Det var psykiatri, behandling 1-on-1 og gruppeterapi. Ja. Også attføringsopphold med trening og... Mye fint. Men det fikk du ikke så mye ut av? Det hjalp meg et lite stykke på vei. Det skrapet meg opp på asfalten, som jeg sier. Men ja. det kom ikke lenger enn det. Ja. Og fremtiden så ikke så veldig lys ut I forhold til det du følte selv I alle fall. Nei. Men høsten 2013 så fikk du tips av en venninne, så vidt jeg skjønner, om noe som heter Frog. Ja. Hva var det for noe? Nei, vi satt og pratet. Hun hadde gått kurs, og hun hadde det så mye bedre. Hun hadde vært veldig langt nede, og slitet mye. Så fortalte hun ikke mye, men bare akkurat en sånn teaser på at hvis du kan få det, så burde du ta det. Ja, hun hadde gode erfaringer. Ja. Ja. Og det var der, Ingeborg Lykseth, at du kom inn. Du driver denne workshopen, eller dette kurset, eller trening, kaller du det for. Og vi snakker litt I forkant her. Jeg tenkte at dette var en terapi eller behandling, men det det ikke. Det en slags trening. Det overhovedet ikke terapi eller behandling. Vi fokuserer kun på det friske I individet. Og så holder vi fokuset vårt der hele tiden, og trener det som fungerer, til å fungere bedre, sånn at det som da det svake leddet, forsvinner av seg selv. Men helt konkret, hva det dere gjør? Det et metodisk ledetreningsprogram, hvor vi bruker tradisjonelle ledetreningsteknikker fra neurofysiologien til å trene opp unge mennesker til å ta vare på seg selv, til å bli glad I seg selv, til å respektere seg selv og til å fungere I samfunnet. Det I grupper over 7 uker. Det 12 I hver gruppe. Og det en mengde øvelser som går fra klokka 9 om morgenen til klokka 3 om ettermiddagen. Og det i prosess. Du kan ikke være borte. Du må være der hver dag for å kunne få utbytte av treninga. Og som jeg skjønner, så det å bygge selvtillit som et viktig stikkord her. Ja, det når unge mennesker som ikke tror på seg selv får tillit fra andre, og den tilliten så stark at de til slutt ikke kan la være å tro på seg selv, ja. Så oppstår det de magiske øyeblikkene som vi snakker om, for tillit egentlig bare et annet ord for magi. Det bare mer lovlig å bruke. Ja. Og apropos magi, altså når jeg hører om dette, 7 uker, og så heavy diagnoser. Du jo gründer, og du sosial entreprenør, og har fått masse anerkjennelse rundt omkring. NAV, vet jeg, bruker dere, og kjøper tjenester av dere, og andre private stiftelser og så videre, og har god suksessfaktor ifølge deg selv. Men 7 uker så kort tid, heavy diagnoser. Hvordan det mulig å få henne da frisk eller tilbake til samfunnet I løpet av så kort tid? Det litt
vanskelig å svare på, rett og slett. Du skjønner at jeg er skeptisk. Det veldig mange som skeptiske til at det tar så kort tid. Det skal jo også sies at etter disse 7 ukene så får de oppfølging så lenge de vil. Alle som går i våre treninger bestiller sin egen oppfølging, og det kan jo vare en stund utover de 7 ukene. Men den dramatiske forandringen, den skjer i løpet av treningsperioden på de 7 ukene. Mm. Fra å ha et veldig lavt selvbilde til å få et ekstremt godt selvbilde. Litt høy på seg selv er det også noen som blir, og det helt greit. Ja. Det mye bedre å være høy på seg selv enn å ikke ha tillit til seg selv. Hvordan har du det nå, Marion? For du har jo vært gjennom mye det siste året. Jeg har jo fått bortskrevet diagnosene. Så... Ja. Alle sammen? Ja. Det ikke verst. Nei, det veldig bra. Hvordan har du det nå da? Jeg har det veldig bra. Jeg har energi, og jeg har glede, og jeg har tro på meg selv. Og jeg har fremtidsutsikter og fremtidsplaner. Det er mange i det segmentet her, unge. Nå er du 30 år blitt, voksen dame, men det er mange unge som trenger hjelp. Hvem er det som kommer til dere? Det er alle, og de kommer fra 16 år oppover. Og det er ikke, målet i seg selv er ikke å bortskrive en diagnose for oss. Målet er at den som eier diagnosen, hvis så tilfellet, skal lære seg å leve med den på en god måte. Nå jo Marion i særklasse som har klart å bortskrive alle diagnosene sine. Det jo et fantastisk eksempel. Mm. Men vi har også veldig mye yngre mennesker som fra 16, 17, 18 år. Og det klart at de har et kortere forløp av å ha det vanskelig, så det også lettere å snu. Mm. Og de kommer fordi de har hørt om det via andre. Og så gjør jo vi det sånn at vi sertifiserer andre som jobber med ungdom, så de kan levere vårt program, for vårt mål er å nå flest mulig unge i Norge og Europa. Mm. Så vi må jo få andre til å gjøre jobben, for vi kan jo ikke holde på å gjøre kursene selv, for da blir det så veldig få unge vi når, og vi vil nå flest mulig marioner. Ja, ja. Og det kan det være dere gjør. Helt kort om planene dine for fremtiden, for nå kan du jo virkelig begynne å tenke fremover. Ja. Hva vil du gjøre? Jeg skal bli sosionom. Ja, det bra. Veldig bra. Du i gang, eller? Ja, jeg holder på med studiekompetanse. Bra. Lykke til. Tusen takk. Og tusen takk for at du kom begge to. Takk.